til den som håndterer klimarisiko i praksis, og det med en veldig stor pengesekk på hånden. Odd Arild Grefstad, du er konsernsjef i Storebrand, og det har du vært siden 2012. Men du har vært i selskapet siden 1994, snart kongens fortjenstmedalje. Og du har dreit 570 milliarder kroner å forvalte, og er dermed Norges største private investor. Jeg har blitt 621 nå, faktisk. Ja, nettopp. Det ser du på bare de få ukene siden jeg fikk ditt annet. 1,2 millioner nordmenn har pengene sine plassert hos deg. Og dere har vært tidlig ute med satsing på klima og bærekraft. Og hvordan vil du beskrive den reisen selskapet har vært igjennom når det gjelder dette? Ja, det er godt over 20 år siden vi begynte å jobbe med klimarisiko og for så vidt bærekraft som en del av investeringene våre. Og det går jo på to forhold. Det går på kunnskap og det går på vilje. Og alle er jo enige i at når man skal verdsette et selskap, så går det jo på å vite hvilke cashflows og hvilke inntekter du kommer til å få fra det selskapet fremover. Det ble tidlig klart for oss at det vi lærte på Handelshøyskolen, om å bare se på disse finansielle cashflowene, det holdt ikke. For det er så mye, både politisk, governance-messig og ikke minst også klimamessige forhold og endringer som kommer der, som vi må hensyn ta når vi gjør disse vurderingene. Det er klart at en som begynner å spare til pensjon hos oss i 20-årene, da skal vi ta hensyn til hva som skal skje 50-60 år frem i tid. Og med den tidshorisonten så var det veldig naturlig for oss å begynne å se på disse risikoene. Du sier at vi investerer i selskaper som sørger for at fremtiden blir bedre, og mindre i selskaper som kommer til å bli spreaded assets over tid. Det sa du til Finansavisen i januar. Hva betyr det i praksis? Det har vært en veldig utvikling rundt måten å tenke investeringer på. Altså, skal ikke mange år tilbake rundt dette feltet, så var alle diskusjonene gikk på utelukkelse. Altså, hva man ikke investerte i. Og fortsatt så er det veldig mye av diskusjonen hva man ikke skal investere i. Men det er jo tross alt utrolig mye penger som skal investeres da. Vi investerer altså 621 milliarder kroner. Og da blir det jo veldig viktig å skjønne akkurat de trendene som jeg synes vi har vært gjennom her på en veldig god måte. Og altså, med den store omstillingen og endringen som skal skje, og hvis man tror på klimarisiko, hvis man tror på at man skal gå mot et 1,5 gradsmål, man tror på de bærekraftsmålene som FN har satt opp, ja, så er det en veldig god roadmap for hvilke selskaper er det som kommer til å være vinnere fremover, og hvilke selskaper som er det som over tid vil bli stranded assets, ved at de kommer til å få mye høyere kostnader med det de produserer, kommer til å bli utkonkurrert av ny teknologi. I det samme intervjuet så sa du at vi må innstille oss på en situasjon der vi må klare oss uten olje og gass, så vi vil bare omstille oss så fort som mulig. Hvorfor tror du omstillingen vil skje raskt, og hvilke konsekvenser får dette for porteføljen din? Altså, det ble veldig godt illustrert her hvor ensidig på en måte Norge er i forhold til olje. Så om det går raskt eller sakte er egentlig ikke så viktig. Vi har behov for å diversifisere oss som nasjon uansett. Men jeg tror jo at dette kommer til å gå ganske raskt. Og jeg ser jo at alle estimatene som går på fornybar, det blir alltid overskudd med det som faktisk skjer der ute. Når vi nå ser land etter land går ut og sier at de for eksempel 2025-2030 så tillater de ikke fossilbaserte biler å bli solgt lenger. India til og med har sagt det. Det er klart at da, og vi vet at det står på 60% av etterspørselen etter olje, så kommer det til å skje noe på etterspørselssiden rundt olje. Og det å starte nå, for vi vet jo at dette tar jo flere tiår uansett, men å starte den dreiningen nå med kraft, Det er viktig, og vi hensyntar jo det i våre investeringer av det nå. Begynner å fase ut CO2-klimaverstingene fra porteføljen, har tatt de ut og investerer mer i løsningsselskapene som står for det nye skiftet. Storebrand er jo ute av kull. Hvilke erfaringer har dere hatt med å droppe de investeringene? Ja, kull er et godt eksempel på dette stranded assets. Altså, kull var jo verstingen, er verstingen i forhold til CO2-utslipp når det gjelder energi. Og det som da var først i pipeline til å kunne bli erstattet, og det finnes gode erstatninger for kull. Derfor så var det lett for oss å si at det går vi ut av, erstatningene finnes der, her i dag.
Vi gjorde det I 2012-2013 og var tidligst ute med å gjøre det, men likevel så var vi for sent, for vi så at allerede da hadde kullinvesteringene begynt å falle I verdi, og etter det så har det falt som en stein. Og det det som på en måte den diskusjonen som dere har litt rundt etikk versus økonomi her. Altså, etikk veldig bra, men dette så sterke krefter rundt hva det som lønnsomt, rett og slett for bedriften å gjøre og investere I, at det må hensyn tas I måten man styrer de store pengesekkene. Men hva da med olje og gass? Når bør store langsiktige investorer da trekke seg ut av oljeselskapene? Altså, dette en gradvis prosess, og så må vi jo ta inn over oss at vi har jo behov for olje og gass I en periode I samfunnet vårt fremover. Men likevel så ser vi jo at de beste aktørene da, innenfor olje- og gassindustrien, de begynner jo også å jobbe veldig mye med fornybar kraft og energi. Og jeg tror jo at hvis vi bare skal basere oss på at det nye entreprenørbedrifter og nye teknologibedrifter som sådan som skal stå for det grønne skiftet, da kommer ikke dette til å gå fort nok. Vi avhengig av at de store aktørene, ta Statoil som et eksempel da, som har kompetanse, som har kapital og som har teknologi, med kraft begynner å gå inn I disse nye energiområdene. Og vi som investor, vi gjør jo dialog med selskapene og forsøker å få dette skiftet til å skje så raskt som mulig. Så jeg tror det en kombinasjon av nye ideer, nye folk, nye selskaper, men også at eksisterende faktisk industri må skifte over mot en mer bærekraftig retning. Statoil har sagt at de vil vri investeringene sånn at fordelingen blir da omlag 80% fossil, 20% fornybart I 2030. Innebærer dette at Statoil etter ditt syn endrer seg raskt nok? Eller burde det skifte mot fornybar har gått vesentlig fortere? Ja, nå sa jo Vidar at det var ikke stenalderen ble ikke avsluttet på grunn av at det manglet stein. Og det vel litt det som her også. Altså, jeg tror etterspørselen kommer til å drive dette. Man kan sette opp målsetninger med 2080. Det viktigste å være I forkant. Å være den som raskest tar I bruk. Ny teknologi endrer seg mot mer fornybar energiløsninger. Og der Statoil faktisk ganske langt fremme I forhold til andre oljeselskaper I verden. Og hva det kommer til å bli fasiten I 2030, det vet jo ingen av oss. Men det viktigste å være I forkant og faktisk ville det skifte. Personlig tror jeg at dette kommer til å gå mye raskere enn de estimatene tilsier. Ja, for du sa til meg en annen gang da jeg intervjuet at Statoil godt kunne hatt et større omfang på omstillingen og et raskere tempo. Vi ønsker jo mer, og vi er jo pådriver på det. Og når det gjelder bærekraftige investeringer, som jeg sa, det startet med utelukkelser. Nå det veldig mye mer snakk om hvor vrir vi de store pengesekkene. Jeg synes også det viktig poeng å få med, for dette snakkes ikke om nisjefond og rene grønne fond. Her må de store pengene I de store pensjonsporteføljene vris over I mer bærekraftig retning. Og det tredje elementet inn I det jo påvirkning. Det vi som eiere I disse selskapene har makten sammen med andre eiere, selvfølgelig til å kreve at man gjør en endring I den forretningsdriften man driver. Så du bruker din kraft I form av å være eier, men skjer det også at de store oljeselskapene prøver å overbevise dere I Storbritannia om at dere bør forbli I selskapene som dere investerer? Altså, det ligger jo I dialogen og påvirkningen at man selvfølgelig møter argumenter begge veier på dette området, og vi gjør det jo med kunnskap. Men jeg synes jo at det en stor proaktivitet og for så vidt forståelse, I hvert fall I deler av disse oljeselskapene, på at det kommer til å skje en stor endring. Og de ser jo dette ikke bare fra tilbudssiden, men fra etterspørselssiden, at det kommer til å skje store endringer I tiden fremover. Du har tidligere lagt vekt på at forurenser betaler og polluter pays. Prinsippet kommer til å bli sterkere fremover. Hva vil dette bety I praksis? Jeg tror dette et utrolig viktig prinsipp. Og det vi jo ser at man kan jo definere det på litt forskjellige måter, men det går jo vel så mye subsidier inn I oljeindustri, inn I de som forurenser I dag, som det gjør til å subsidiere de nye energiformene. Det må snus. Altså, jeg mener at det et utrolig viktig prinsipp, at vi faktisk heller legger mer skatter, mer avgifter,
som faktisk står for forurensningen og står for å ødelegge klimaet. Det kommer til å gå på olje, det kommer til å gå på vannforbruk I mye større grad. Det klart at det påvirker på veldig mange måter. Det gjør at investeringer I disse som gjør disse utslippene blir mindre lønnsomme, på grunn av at kostnadene deres blir høyere. Det andre det går på vil jo gjøre at forholdet mellom kostnadene med fornybar energi og den gamle teknologien kommer jo til å forrykkes, for dermed blir det raskere, mer lønnsomt med sol, vind og annen type teknologi, på grunn av at du ikke har subsidier på oljesiden lenger. Litt om dette med subsidier og også kanskje oljeskatteregimen, for det bringer meg litt inn på det. I Norge har man jo et oljeskatteregime som har tjent oljenæringen vel og landet vel I mange, mange år. Og så står man da overfor et skifte som man gjør nå. Det finnes noe som kalles leterefusjonsordningen, som et system som gjør at de som leter etter olje og gass og ikke finner noe, der går staten inn og dekker 78% av utgiftene hvis man på en måte ikke I skatteposisjoner. En god idé I 2004 da ble vedtatt. Hvordan vurderer du for eksempel en sånn innordning nå? Ja, altså, det et bilde vi har brukt litt på det noen ganger, og det ville du kjøpt en dieselbil med levering I 2030 I dag, og betalt for det? Jeg tror ikke vi ville ha gjort det. Så derfor det å evaluere nå den totale eksponeringen vi som stat og innbyggere I Norge har mot olje, som ble godt illustrert her. Det letteste å gjøre med noe med jo å se på hvilken eksponering mot denne sektoren har vi faktisk gjennom de store investeringene vi har I oljefondet. Men det at man også I løpet av denne perioden evaluerer letekostnader og skatteregimer rundt det, det synes jeg det på tid å gjøre, fordi at det så lange ledetider på det man etter hvert må sette I gang I forhold til når disse inntektene kommer. Og hvis disse inntektene da kommer I perioder der etterspørselen har falt dramatisk og det ikke lønnsomt, ja, da det en høy kostnad å betale. Vil du ha satsa Storebanks penger og kundenes penger på selskaper som går tungt inn I for eksempel Barentshavet, der inntektene først da kan komme omtrent I 2030 som du snakket om nå? Jeg var litt inne på det resonemanget her nå da, og det sier seg selv at vi vrir løpende våre investeringer bort fra CO2-tunge selskaper. Og det masse innovasjoner også som nå skjer på finansiell side. Vi har nettopp nå kommet med et fossilfritt indeksfond. Det var jo for kort tid siden en umulighet. Men nå har vi funnet muligheter til å erstatte for eksempel oljeselskaper, CO2-utslippere med andre selskaper som faktisk opptrer på samme måten på verdens børser I forhold til konjunkturer. Dermed blir det litt risiko med å ta ut også oljeselskapene fra porteføljene. For det har vært den største argumentet her, at hvis du tar vekk den type sektorer, ja, så blir det så stor risiko I porteføljen I forhold til de som måler seg mot de indeksene som der. Nå det mulig å gjøre. Til og med innenfor mandatet til oljefondet, så det nå mulig å få en indeksnær avkastning, og ikke ha, for så vidt, oljeselskapet reduserer CO2-utslippene med 70-80% faktisk. I et intervju med deg I vår rapport, Klima som finansiell risiko, så sa du at du stiller store spørsmål med at oljefondet investerer I fossile selskaper. Staten Norge burde fullt ut diversifisere ved å droppe oljefondets fossile investeringer, sa du. Kan du utdype dette? Tidsperspektiv og den type ting? Altså, nå ikke jeg noen politiker, så jeg skal ikke begynne å gå inn I disse politiske vurderingene. Jeg tenker jo på dette... Som en økonomisk vurdering, da? Ja, men rent økonomisk, altså, for å si det sånn, da, når jeg skal, eller vi skal vurdere hvordan vi investerer pengene til langsiktig pensjon, så vil jeg jo ikke ta og si at det fornuftig å investere alle de pengene på en sektor eller et selskap. For det en ekstremt stor risiko. Det kan gå kjempebra, men det kan gå helt forferdelig også. Og litt det samme situasjonen vi jo I Norge I dag, når vi på veldig mange områder, både I forhold til det som ikke tatt opp fra Nordsjøen enda, det som vi har I oljefondet, og det vi I ferd med å på en måte bygge ut nå, så det klart at vi har en eksponering mot olje som kjempestor. Og I den grad vi da kan dra ned den eksponeringen, diversifisere den som det sies på finansspråket,
og satse på andre ting og få inntekter fra andre områder, så vil jo det være en fantastisk måte å redusere vår risiko I forhold til den forventede avkastningen. Det noe man vil ha tenkt på det rent finansielt. Der kommer nok til å få store debatter om det etter valget, men takk skal du ha takk. For at du kom hit. Flott!